kommer den personen imot meg nå I mørket uten refleks, så det å gamble med livet sitt altså. Mer enn 4 av 10 norske bilister har opplevd å være nær ved å kjøre på en fotgjenger uten refleks. Det viser en ny undersøkelse fra IF Skadeforsikring. Statistikken vår viser jo nettopp det at flere fotgjengerskader skjer jo på denne tiden av året. En kjøretur I mørket illustrerer tydelig hvor dårlig fotgjengere synes uten refleks. Til venstre ser du en person gå langs veien med refleks. Til høyre ser du en person gå uten refleks. Når du fotgjenger, hvis du blir påkjørt av en bil, hvis den bilen kjører I 50 km I timen eller fortere, så vil 9 av 10 omkomme. Det vi legger merke til, og som påfallende, det jo at de som ute og trener, de stort sett flinke til å bruke refleks, men det planlagt aktiviteter. Men det hjelper så lite når vi ikke bruker refleks på de andre aktivitetene vi foretar oss, som til og fra butikken, til og fra jobb. Aldersgruppen 11 til 30 år topper statistikken for fotgjengerulykker. Vi veldig opptatt av at du rollemodell for barnet ditt hele livet. Hvis du kommer og henter I barnehagen en mørk høstdag uten refleks på deg, så det kanskje 40 barn som ser at voksne trenger ikke å bruke refleks. Landsforeningen for trafikkskade tror mange fotgjengere undervurderer hvor lite synlige de I mørket. Det faktisk ikke bare bilistene som ansvarlige I trafikken. Fotgjengere også ansvarlige I trafikken for å gjøre det lettere for bilen å se oss. Bruk av refleks reduserer faktisk risikoen for å bli utsatt for en skade med hele 85%. Refleks en veldig billig livsforsikring.